Ok, World Cup-sesongen er over. Såkalt off-season. Jeg tenker som alle andre. Nå skal jeg gjøre masse gøy, ikke sant? I realiteten, i dag, hva har jeg gjort i dag? Jo, levert bilen på EU-kontroll. Hva skal jeg gjøre resten av dagen? Rydde og vaske leiligheten. Og siden jeg på en måte er som jeg er, så er det liksom ikke sånn, ok, da tar vi en liten overflatevask, og så gjør vi det sånn, nå skal vi liksom gå i dybden, så sannsynligheten for at det her kommer til å ta hele april, den er ganske stor da. Så wish me luck. Ja, mitt fantastisk spennende liv ruller videre. Nå skal jeg jogge ned til bilen da, på hjemmeveien. Hold dere fast. Tenkte jeg å stoppe innom CC Vest og kjøpe en sånn der kaffefilterholder, for det har jeg ikke. Så gratulerer til meg med å ha et utrolig spennende liv. Jeg regner jo med at folk var ganske spente på denne kaffefilterholderen jeg skulle skaffe meg. Og det fikk vi gjort. Den skulle egentlig være i 3, men det var jo bare svindyre greier, så tenker jeg sånn, det er bare kaffefilter. Det skal bare stå et sted. Så jeg skulle liksom ikke noe designvariant, mente jeg da, men det sa jeg jo og tenkte sånn, nå er det jo utrolig økonomisk. Så det jeg i stedet for da kjøpte, som kanskje ikke var like smart da, det var en melkeskummer. Her. Fordi det må man jo ha. Så ja, det gikk på en liten glipp der da. Ok, nå ble jo med denne dagen her ganske mye mer interessant. Det skjønner jeg filmet i stad. Av at dagens høydepunkt var å kjøpe en kaffefilterholder og ikke få bilen godkjent på EU-kontroll. Og at off-season ikke var like glamorøst som forventet. Men nå skal vi på koietur, så det er ganske mye mer glamorøst da. Kanskje ikke riktig ordet. Men det blir i hvert fall veldig bra. Så den dagen her går jo bare sånn. Nå er det jo rent nesten i hvert fall i leiligheten. Jeg har fått ny melkeskummer, og jeg skal på koietur. Så ikke mye å klage på da. Du er jo ikke stum heller da. Hva skal jeg si? Ikke mye å klage på da, eller hva? Det er ikke mye å klage på da, Ingrid. Takk for litt respons. Den er fin, er den ikke det? Eller den? Ja, det går fint. Alt på nederste hylle 50% her. Tilbud. Come on! Hva ser du etter? Tomato beans. Har de bare chili beans? Har de chili beans? De har chili beans der. Det funker jo. Siden jeg er sta som et esel og glad i purre som... Jeg vet ikke hvilke dyr som er glad i purre, men den er bare strap-on her. Ikke noe problem å ha med seg en purre. Du som mente at det ikke var plass til det. Alltid plass til en purre. Nå er jeg litt spent på den biffen her. Det var så lenge siden jeg hadde stekt biff. Så jeg var litt urutinert. Jeg var jo så god. Det blir bra. Tror du det? Nå koser vi oss. Må bare state det. Hvordan er det med purren din? Ja, purren er oppi her da. Og den er bare, jeg er så glad for at vi tok med den. For de som ikke vet det, purre er så mye bedre enn løk. Og jeg er veldig glad i løk, så det sier litt om purre. En liten shout-out da, til purren. Takk for meg. Klokka er 7:40.
ikke på jobb. Jeg skal også på jobb. Eneste forskjellen er at min jobb er å dra på skitur på Skaret i dette været her. Skål! Sesongens første solo. Ja, så hopper jeg på kikk ut. Hvem er det jeg møter? Han jeg har vært med siste halve året. En av dem i hvert fall. Han savnet. Teammate. Endelig. På vei til NM på Liatoppen. Måtte bare ha litt kaffe på veien. Og skikkelig flytesånn. Allerede en fugl som har bæsja på frontruta mi. Så alt er som det pleier, med andre ord. Så, oi. Bilnøkkel har jeg også med meg, selvfølgelig. Og så er det normal distanse. I morgen så... Ja, det blir tungt. Men gøy. Akkurat i dag så skjønner jeg faktisk hvorfor Tekla pakker bagen sin da. Kvelden før. Fordi vi skal faktisk gå skirenn uforskammet tidlig. Når er du med opp, Tekla? Jeg har ikke regnet på det ennå. Jeg gruer meg til det. Ja. Vanligvis så går vi jo skirenn typ klokka 4. Så det her blir jo en omvending, at vi skal starte klokka 9. Det er jo ikke hvordan jeg skal rekke, og vi skal frokost i gang. Men uansett, om vi går skirenn 5:30, så pakker Tekla bagen sin kvelden før, da. Fordi hun blir stresset. Nå skal hun også puske været, da, fant hun ut nå. Så, en siste desperat innsats. Når langrennsformen ikke var så bra i dag, så tenkte jeg i hvert fall at det skal ikke være noe gærent med børsa, da. Jeg må gjøre det lettest mulig for meg selv. Skal ikke ha noe tilleggsminutter mer enn du må, i hvert fall. Det er ikke strafferunder i morgen, da. Nei, Det er ikke, kun 15 kilometer. ikke en meter lenger. God morgen. Ja. Klokka er tidlig. Skirenn. Yay. Nå har vi gått 15 kilometer. Normaldistanse. Jeg vet ikke om man ser det kanskje ikke ut her, men det blåser da, for å si det sånn. Så det var litt synd at det ble en konkurranse hvor det var veldig varierende og vanskelig forhold, så plutselig så fikk man 5 tilleggsminutter, og det blir jo en del da. Men uansett, da stilte mamma opp, både som stavpost i dag, og disket opp med deilig lunsj. Så alt i alt, selv om det var en tøff konkurranse, så har vi det ikke så gærent. Nå var det varmt. Har jeg bare kake i dag også. Fordi min favoritthobby er jo ikke å ligge på sofaen. Så da ble det kakebakking i stedet for. Se på den. This delicious. Det er da en sånn peanøtt blondie. Ikke brownie, men blondie. Med sjokoladelytter. Så det er liksom digg. Digg pluss digg, det blir superdigg da. Det er planen i hvert fall. Ok, skal vi ta den ut da. Har du gryteluter? Der, ja. Du trenger ikke late som du ikke er der. Fordi det er jo, alle skjønner jo at det er en som må filme. Peanøtter og salt. Ja. Og sjokolade. Jeg kan ikke skjønne at det kan bli noe annet enn sykt digg da. Ja, det blir bra. Nå skal den bare like å sette seg litt da, selv om det
alltid er ganske vanskelig ikke begynne med en gang, så tror jeg den er bedre hvis den liksom setter seg. Så det er liksom trikset da. Som for eksempel med gulrotkake. Alltid best dagen etterpå. Da kan de ta imot Tiril Kampenhaug Ekhoff, som tar da bronsemedaljen. Gratulerer, Tiril. Den tatt. Gikk seg da fint opp fra gårdagens normalprogram. Og så venter vi på Ingrid Landmark Tandrevold, som skal komme inn og bli på den litt kjipe og sure fjerdeplassen da. De samler jo ikke på fjerdeplass av den gjengen her, de gjør jo ikke det. Ja, da med Tekla Brun Liv på første, Karoline Oppfingstad Knott på andre, Tiril på tredje. Hei vloggen! Tiril slo meg. Tiril slo deg? Ja, siste sto. Hun er så tult, jeg er så 4, så hun er god, og jeg må jobbe i april. Ja. Så får vi inn da nummer Skottland. Lover å trene på det i mai. Og leverte jo juni, juli, sine veldig godt på standplass da, med jeg må ta på meg skia. Opp! Opp! Allez! Allez! tar medaljer da. Tar bronsemedaljene og på dag sammen med Kristina Skjevdal. Så har Mari Sverdrup gått første etappe, Kristina Skjevdal tredje etappe. Endelig klarte de det! Ja, hvilken forbannelse! Ja, så har Oppland sitt alfablad inne og vant nummer 5. Den er nå offisielt brutt. Så var det Nei, det må jeg si. Da hadde mersmak Tiril å gå i mål med flagget. Takk for i år. Takk for i år. Jeg kan bare si at for meg er dette her en offisiell åpning av off-season, for nå står jeg nemlig i McDrive-kø. Så nå er det off-season, og ja, nå blir det Mac'eren rett og slett.